tidlig om morgenen. Straff for at dere var oppe så lenge. Men har vi, altså, har vi en spent? Her har vi spent vei. Jeg skal ikke knepe. Det går an å knepe. Er du trøtt? Ja! Jeg skal ikke filme meg selv lenger. Hei! Hallo, vi sto opp for kanskje kvarter siden. Ikke film. Jo. Nå skal vi ned og spise frokost. Nå skal vi spise frokost. Det er sykt vondt her for å spise frokost. Hallo. Hallo. Nå skal vi... Nå skal vi spise frokost. Ja. Og vi er ganske trøtte. Ja. Oi. Vi ser litt trøtte. Jeg klarer å filme. Nei, nå er jeg merket. Hvor er det tallet? Martha, hva skal du ha? Jeg skal ha sånn. Ja, vi har sånn med sånn. Jeg har ikke sånn, men jeg har sånn. Vi har Örebro, samma stad som vi då. Ja. Hon sjunger med oss. Agurk. Hon är också duktig. Nu må du spise. Ja, jag ska ta på. Ja. En min går i klass med Dennis. En som går i klass med Lille Søstra. Og en som går i koret til tanta mi. Og han der. Nå. No. Hva er det? Takk for alt du vil gjøre. Uansett tid eller sted, du er nær meg. Det var morsomt når du skulle. Hva heter du? Jeg heter Jordan.